Ja, da går vi i gang igjen. Håper de hadde utbytt å høre på Kjetil Hove Pettersen. Og fikk litt mer innsikt i denne næringen som bitcoin-graving eller bitcoin-mining utgjør det. Og en del av de spørsmålene i forbindelse med det. Det er jo et ganske omdiskutert. En ganske omdiskutert sak som de sikkert har fått med dere. Ikke minst den strømforbruket til bitcoin-graving. Så er klart ganske høyt. Samtidig så er det jo da som også utgjør sikkerheten i nettverket, så Kjetil var inne på. Sikkerheten i bitcoin-nettverket er direkte proporsjonal med energiinnsatsen. Det skal koste å prøve å lure systemet. Det skal koste masse. Hvis ikke, så vil det ikke være sikkert. Vi skal gjøre oss ferdig med bitcoin-dokumentet i dag. Vi skal repetere litt fra forrige gang, og så skal vi ta det i 2-3 siste kapitel. Jeg har lagt ut noen artikler som da forklarer hvert kapittel i Bitcoin-dokumentet. De finner det på Canvas. Jeg prøvde å søke fram artiklene, det så ut, så det var bare 10 og med kapittel 7. Ikke noen flere artikler. Men de er jo uansett interessante, og jeg anbefaler ikke å kikke på dem. De vil gi en bra utfyllende forklaring på til bitcoin-dokumentet. Så var det dagens tema, så jeg da håper de ser her. Min hovedrekning, så er vi nå kommet til den 7. dobbeltimen, og det stemmer. Og som sagt skal vi ta siste del av dokumentet. Vi skal ta bitt litt grann repetisjon og litt om proof of work og litt om helt enkelt om transaksjoner. Ja, det var det jeg hadde tenkt i dag, for å se langt vi kommer. Proof of work igjen, altså det er basert på en kombinasjon av det her hash-funksjonen. Hash-funksjonen er jo da en matematisk funksjon, så en envegsoperasjon. Så betyr det at du ikke kan gå tilbake og gjenskape utgangspunktet, bare med hjelp av resultatet. Jeg ser det har vært sammenlignet med potetstappa, så det kan være et bra bilde. Du klarer ikke å gjenskape de opprinnelige potetene hvis du bare har potetstappa. Eller du kan ta en smoothie for eksempel. Prøv å få tilbake bær og frukt etter at du har kjørt deg gjennom mikseren. Så det er en slags mikser som kapper opp og roter rundt. En viktig ting her er når de ser på resultatet av en hash-funksjon, for eksempel det som jeg har angitt her. Så er det viktig å være klar over at dette er et tal. Det er et kjempestort tal. Selv om det er bokstaver og tall, fordi, som jeg var inne på tidligere, det blir uttrykt i heksadesimal notering, det vil si hvert tegn her er et tal fra 0 til 15. Altså 16 ulike verdier. Hvis jeg ser på figuren her,
så kan vi se for oss alle mulige verdier. Og du vet at i Bitcoin så er det en funksjon som heter, en hash-funksjon som heter SHA-256. Og 256 betyr at han alltid gir et resultat på 256 bit. Og uttrykt i hexadecimal notering så blir det 64 tegn. Hvis vi ser på antall mulige verdier her, er det et enormt stort tal. Et stort antall ulike verdier vi kan tenke oss. To opphøyet i 256. Så er et ufattelig stort tal. Så det et stort utfallsrom her, om en vil. Den stipla linja her er jo da målet, altså vanskegraden i bitcoin angir terskelen. Du må komme fram til en hashverdi som er mindre enn oppgitt mål, target. Fortsatt er det ganske mange verdier som kan være aktuelle. Vi så jo på den enkle forsøket vi gjorde sist, da vi prøvde ulike varianter av hei. Vi la til en nons, som det heter, et tal på slutten. Og det var mange, mange verdier som ga sitt korrekte resultat, altså som startet med null. Fordi det var ganske mange mulige resultater som ville tilfredsstille. Slik er det også i bitcoin, selv om vanskegraden er stor, så vil det være potensielt ganske mange resultater som vil være korrekte. Men de må altså da starte med et visst antall nuller, altså det må være mindre enn den oppgitte målet. Den metoden proof of work kan også sammenlignes med loddtrekning, fordi den er basert på en tilfeldig metode, og loddtrekning skal jo være tilfeldig. På samme måte så hvis du kjøper flere lodd, så øker du sjansen din. Kjøper du mer rekningkraft, så øker du også sjansen. Akkurat på samme måte så til flere lodd du har, til større vinnersjanse har du. Så loddtrekning kan være en grei sammenligning her. Da var proof of work. Da skal vi se nett på denne her transaksjonsbiten igjen, altså en bitcoin-transaksjon. Og eksempel her er Kari og Ola. Kari overfører 0,7 bitcoin til Ola. Og hun har 1,1 bitcoin fra to tidligere transaksjoner. Hun har fått 0,5 bitcoin i en transaksjon og fått 0,6 bitcoin i en annen transaksjon. Hvis dette var alt Kari hadde, så ville hun ha hatt to ubrukte transaksjoner, to UTXO. De husker da begrepet Unspent Transaction Output, UTXO, som er viktig i bitcoin. Hvis hun skal betale 0,7 bitcoin, så må hun kombinere de to. Hun må slå de to sammen, eller så har hun nok. Og dette var jo da i kapittelet om å slå sammen og splitte opp bitcoin-verdier. Hun bruker begge de to som input i den transaksjonen hun lager. Overfører 0,7 bitcoin til Ola. Og 0,3 bitcoin til seg selv, så da er vekslepenger. Og differensen på inn og ut er alltid gebyret. Så gebyret blir ikke oppgitt noen plass i transaksjonen. Den er bare differensen mellom inngående verdier og utgående verdier. I dette tilfellet 0,1 bitcoin. Altså brukte transaksjoner, spent transactions, og ubrukte transaksjoner, unspent transactions, og egentlig unspent transaction output.
fordi de er resultatet av tidligere transaksjoner. Alle bitcoins er på en måte tilgjengelig å bruke. Det ligger i en stor database som heter UTXO i bitcoin. Og de ligger da på blockchain, som vi kan slå opp når så helst. En bitcoin-node, altså en full node, vil ha disse her, denne UTXO-databasen, vil ha den i minne for å kunne gjøre raskere sjekke, raskere kalkuleringer, for å slippe å lete på disk. Så det siste kapitlet i Bitcoin-dokumentet, personvern, var jo vel inne på det nå i samtalen med Kjetil også. Han var jo inne på at Bitcoin er transparent, det er gjennomsiktig, det er ikke anonymt. Han mente at det ikke skulle være anonymt, og der er det nok ulike oppfatning i Bitcoin-miljøet. Det blir nok jobbet en god del med å styrke personvernet, for det er en del som mener at det er for svagt, nettopp fordi du kan avsløre hvem som står bak transaksjoner. Og det finnes verktøy for å gjøre det. Så der er nok en, skal vi si, en kamp, kanskje ikke først og fremst i Bitcoin-miljøet, selv om det er ulike oppfatninger der også, men det blir nok først og fremst en kamp mot styresmakter. De liker nok ikke at Bitcoin blir mer anonymt. Men en del av utviklingen vi ser for oss i Bitcoin vil medføre styrking av personvernet. Det blir spennende å se reaksjoner på det. Alt i dag så finnes det muligheter for å styrke personvernet og få en større grad av anonymitet. Om ikke full anonymitet, så i hvert fall en større grad. I Bitcoin-dokumentet så har vi en figur her som viser tradisjonell personvernmodell, slik som vi finner i banker og finanssystem i dag. Da ser vi at det er en loddrett strek her imellom offentligheten, altså public, og på en måte alt på baksida. Så da er slik som bankene håndterer dette, sånn, så kjenner de identiteten på kundene sine, de kjenner alle transaksjoner. Det samme gjør andre mulige mellomledd og motparter. Så det eneste som ikke har innsyn i dette, er jo folk flest. I Bitcoin er dette på sett og vis snutt på hovedet. Fordi i Bitcoin-nettverket er det viktig at alle må vite alt. Det er jo en viktig del å få dette til å fungere, rett og slett. Alle må vite om alle transaksjoner, og det må være så transparent som mulig. Det som ikke er kjent er jo da selve opphavspersonen, hvem står bak transaksjonen. Vi kjenner bare den offentlige nøkkelen til mottaker. Vi ser at motpart og tredjeparter her, de forsvinner i Bitcoin-sammenheng. Vi står igjen med tre bokser her. Og der innsynet er flyttet helt over mot venstre, og det er identitetene som blir skjulte. Transaksjonene åpne for absolutt alle. Så det er en modell som kan si er det motsette av dagens tradisjonelle modell.
Det er flere måter å styrke personvernet i bitcoin. Det blir anbefalt å bruke nye nøkler for hver ny transaksjon. At ikke du, la oss si at ikke du bruker samme kontonummer for flere betalinger. I bitcoin-lommebok kan lage så mange nøkler du bare orker. Det er nesten ubegrenset antall nøkler, så det er ikke vanskelig å lage et nytt nøkkelsett for hver ny transaksjon. Men mange oppgir jo likevel den samme offentlige nøkkelen for flere transaksjoner. Noe som svekker personvernet. Det var personvern. Så spørsmål, hva kan en angriper gjøre i 51% angrip? Kapittel 11 i Bitcoin-dokumentet viser jo den eksponentielle stigningen i vanskegrad for noen som vil angripe systemet. De tallene som er oppgitt der viser jo hvordan sikkerheten øker eksponentielt for hver ny blokk i blokkjeden. Hvis noen kontrollerer mer enn 50% av reknekraften i bitcoin og for så vidt andre proof-of-work-system, så kan de gjøre om egne transaksjoner. De kan foreta en såkalt dobbeltbruk av valutaen, double spending. I bitcoin har ikke det skjedd, men det har jo skjedd i flere andre kryptovaluta som er langt svakere sikkerhet. En kryptovaluta som heter Ethereum Classic, noen av dere kanskje kjenner, resultatet av en splittelse i Ethereum-nettverket i 2016. Den ble utsett for en rekke double spending angrep i ja, for rundt et år siden. Svak sikkerhet fordi det var lite, la oss si, lite energibruk i blokkjeden og i systemet. Det var relativt lett å få mer enn 50% av reknekraften i systemet. Og måten en slik dobbeltbrukangrep vanligvis skjer på, det er ofte da et angrep mot i vekslingstjenester. Du tar ut valuta fra vekslingstjenester samtidig som du bruker de myntene om igjen på egen hånd. Og før vekslingstjenesten klarer å stoppe det der, så har du klart å gjennomføre transaksjonen. Det er vel en typisk 51% angrep. Du kunne jo tenke deg at du kunne gjennomføre mot noen du kjøper varetjenester, slik som jeg så det eksempelet litt tidligere. Det er jo også mulig, men oftast så blir det gjort mot vekslingstjenester. De er sårbare for dobbeltbrukangrep. Og resultatet av Ethereum Classic-angrepet var at vekslingstjenesten innførte ganske høye krav for antall blokker som måtte da bekreftes før de betalte ut noe som helst, før de godtok en utbetaling. En overføring. De måtte sikre seg så godt de kunne mot den type angrep. Vi har også sett noe i senere til dobbelspending-angrep mot en valuta, så Bitcoin Satoshi Vision, Bitcoin SV.
en ganske omstritt splittelse av bitcoin. Egentlig en splittelse av bitcoin cash, så igjen var en splittelse av bitcoin tilbake i 2017. Så dobbelt bruk, den type angrep, det foregår i högsta grad, men stort sett mot mindre valuta. Så skulle sikkerheten i bitcoin bli svekket betydelig, og da snakker vi om mye mer enn det som skjedde i sommer, som Kjetil var inne på, der reknekraften i systemet var nesten halvert på et tidspunkt, på voldsomt kort tid. Det var likevel ikke nok til at bitcoin ble utsett for angrep. Det skal mye, mye mer til for at bitcoin blir angrepet. Men blir svekkelsen stor nok, så er det klart at bitcoin kan også bli utsett for den type angrep. Noen som kontrollerer 51% av rekningkraften eller mer, kan ikke ta andre sine bitcoin. Det jo en viktig presisering her. Du kan bruke dine egne bitcoin 2 ganger. Du kan prøve å gjøre det, og du kan få lykkes med det, men du kan ikke ta andre sine bitcoin. Men samtidig, så hvis du kontrollerer majoriteten av rekningkraften, så kan du også sensurera transaktioner i nya blocker. Sant? Du kan för exempel välja att stänga ut alla andra transaktioner än dina egna. Och visst du skulle ha våldsamt stor del av räknekraften, så kan du också pröva nösta tillbaka och lösa upp tidigare blocker, göra om transaktioner. Och slik sett skulle du då lyckas du göra det långt nog tillbaka, så vill du på sätt och vis kunna göra om transaktioner som har skjedd til andre personer. Men da snakker vi om da må du ofte gå langt tilbake. Mest sannsynlig jo at et 51% angrep, for eksempel i bitcoin, vil jo føre til en dramatisk kurs, et dramatisk kursfall. Og vil gjøre bitcoin nesten verdiløs. Jeg tenker at insentivet måtte være noe annet enn økonomisk, sannsynligvis. Da kan vi jo tenke oss at det kanskje kunne ha vært et statsangrep, eller at myndigheter kunne hatt interesse og gjort noe slikt. Da det ikke var direkte økonomisk motivasjon, men en annen motivasjon. Hvis ikke angriperen er en stat eller en nasjon, så må du tenke spillteori her. Hvor vil du tjene mest på? Være ærlig og grave et ny blokke, få belønning for ny blokke, eller svindle systemet. Og bitcoin er jo konstruert slik at det skal lønne seg å være ærlig. Du vil tjene mer på det, så sett, enn å prøve å lure systemet. Og så kan du jo tenke deg, om angriperen da har på forhånd teket inn det som heter en short posisjon i bitcoin, altså et stort veddemål på at kursen skal gå kraftig ned, da vil jo den økonomiske motivasjonen være på plass. Så da kunne det jo være en måte å få økonomisk gevinst på et bitcoin-angrep. Da så da stoppa den type motivasjoner, det er jo at i alle fall dagens opsjonshandel i bitcoin har da strenge grenser for den type ordre. Slik at du ikke vil kunne legge inn en såpass stor ordre uten videre. Det er jo kanskje ikke helt, først og fremst for å beskytte bitcoin, det er jo for å beskytte de aktørene som er involvert i opsjonshandel, sant? Voldsomt store veddemål vil jo medføre voldsomt stor risiko, og for den som da går inn på en slik opsjonshandel, ikke nødvendigvis kunden, men den som er i andre enden av en handel. Spørsmål her i chatten
om bitcoin-lommebøker og med skjult tilgang til privat nøkkel. Det er jo klart, det er eksempel på svindel på den måten, så, og hvordan skal en gardere seg mot det? Jeg vil jo si at du er stort sett avhengig av en tredjepart når det gjelder lommebok. Å lage sin egen lommebok er vel de færreste som vil gi seg kast med, og det er ikke for vanlige folk å gjøre det. Så du er avhengig av å stole på den lommeboken og den aktøren som står bak lommeboken. Og da kan det jo være et bra tips å satse på anerkjente lommebøker. Lommebøker som har en viss omfang. Synes jeg garanti på for at det ikke er noe muffins. Ja, kapittel 12 er da oppsummering og konklusjon. Men det beste er jo å bruke en hardware wallet da. Ja. Cold storage. Nettopp. Få nøklen bort fra internett, kald lagring. Vi skal se litt på den type lommebøker. Men det er rett. Det sikreste er i såkalt hardware-lommebok. Men selv der kan du jo bli lurt da. Vi skal se på den vi kommer inn på om en liten stund. Se på ulike typer lommebøker. Ja, oppsummeringen er dette har vi gått gjennom og vist. Hvis du vil drive en full node, og jeg anbefaler absolutt alle som har mulighet til det om å gjøre det, det er med på å gjøre Bitcoin mer robust, sterkere system. De flere som kjører full node, de sterkere er systemet. Den siste versjonen heter nå 22.0. Og en Bitcoin Core gikk over til å litt fjerne nullen som har vært i alle tidligere versjoner. Den forrige versjonen heter 0.21 og et tall. Nå fjerner de nullen og hopper til versjon 22. Det er ikke mer dramatikk i at de bare har kuttet ut nullen nå. Kanskje det er et uttrykk for at nå er det slutt på beta-testingen. Nå er det alvor, men det har det vært lenger da. Hvis og når de laster ned bitcoin ifra bitcoincore.org, tek det lang tid før de er oppe og kjører. Spørsmål her om det er merkelig at Satoshi Nakamoto, han lager jo, klasker jo alt sammen. I samme programvare, sant? Bitcoin-protokollen, mining-operasjon, lommebok, alt var i den samme fullnoden. Så når du da i starten lastet ned en fullnode-program, så deltok du i alle deler av Bitcoin. Kan si på en måte var det jo kanskje for å unngå tredjeparts leverandører, men jeg er ikke sikker på om. Jeg tror vel heller at for å dra i gang det systemet, så var det faktisk nødvendig å tilby i lommebok og i starten. Ellers så ville det jo gått lang tid før du hadde sett transaksjoner i hele tiden. Jeg tror kanskje det er den mer praktiske forklaringen. Første gang du laster ned Bitcoin-programvaren, så tar det lang tid. Og det er fordi at hver node opererer uavhengig av alle andre, sjekker absolutt alt på egen hånd. Og i Bitcoin, og for så vidt andre systemer, men særlig Bitcoin, så gjelder slagordet «Don't trust, verify». Ikke stol på noe, sjekk selv. Det gjelder på absolutt alle områder. Ikke stol på noen. Det høres litt
paranoid ut, og det kanskje da, men i bitcoin så, så gjelder det til fulle. Altså, sjekk alt på egen hånd, ikke stol på noen annet. Og når du laster ned bitcoin-programvaren, så må alle transaksjoner fra helt fra starten og opp til i dag sjekkes at alt er i orden. Og det teker selvsagt ganske lang tid. Så det teker kanskje et par døgn før du har fått lastet ned og verifisert blockchain. Og først når du har gjort det, så kan du kutte ut store deler av blockchain. Men du må ha plass til alt første gang du gjør det. Og det at det teker lang tid er ikke at det teker lang tid å laste ned, det teker lang tid å sjekke. Din fin YouTube-video av Andreas Antonopoulos, der han forklarer hele prosessen. For det er så interessant å vite mer om det. Ja, så var det Bitcoin-lommebok. Dette er jo da lommeboken som blir levert med Bitcoin Core-systemet. Når du laster ned den, så er du både full klient og du får i lommebok for Bitcoin-transaksjoner. Er det vel kanskje de færreste som bruker den likevel da, i hvert fall til vanlig, men hun er jo der. Ja, og i starten så var alt sammen i samme program bare. Og mye, det har vært en god del opprydningsarbeid etter den første Bitcoin-programvaren. Prøve å isolere ting, og ja, det var en lang vei og mye jobb. Slik sett så kan du si at det er kanskje ikke så mye av selve koden som er identisk med den som var presentert i 2009, den vi ser nå i versjon 22. Men altså, alle ideene, alt det grunnleggende i bitcoin er helt uforandret. Det kommer mye nytt, sant, men hovedideen er akkurat den samme. Så da reduserer vi ikke Satoshi Nakamotos arbeid at mye av koden er skriven om. Absolutt ikke. Det er bare en helt naturlig ting. Det vanligste når du bruker bitcoin er jo å bruke en mobil lommebok, altså en app. Og etter hvert så er det vanligere og vanligere å ha en lommebok som støtter både vanlige bitcoin-betalinger og lightning. Så da vil jeg jo absolutt anbefale dere. Tradisjonelt har det vært mye større tilbud på Android-telefoner enn på iPhone. Apple har ikke vært så glad i bitcoin. De er fortsatt ikke så glad i bitcoin, men det er jo flere lommebøker å velge i enn det var tidligere. Det er det jo. Men fortsatt er det langt flere på Android. Eksempelet her er vel i lommebok som heter Moon, M-U-U-N. Bare så viser det typisk bilde. Den kan motta og sende både bitcoin og, eller både på bitcoin-blokkjø og lightning-betalinger. Her er en bitcoin-betaling, og her er en lightning-betaling, det vil si en lightning-faktura, en lightning-invoice. Så var det nevnt hardware, maskinvare-lommebok, hardware-lommebok, så er det da mye sikrere enn å ha lommeboken på mobilen, så er ganske risikabelt, fordi da vil nøklene være i kontakt med nettet. De vil kunne være utsett for innbrott. I hardware-lommebok, da vil den private nøkkelen din aldri forlate denne her dingsen, ser du som minnepinne. Og det er viktig. Og i hvert fall når det begynner å bli litt større verdier. Noen eksempel på hardware-lommebøker er Ledger, så her i bildet er den vanligste, det er vel den som er mest selde, tror jeg. Trezor har vært på markedet lenge.
cold card, kanskje den sikreste av de alle. Kanskje litt vanskeligere å bruke. Og så har du også noe sett til keep key. Det mulig at det finnes andre også, men dette det jeg har oversikt over. Jeg nevnte tidligere, eller nevnte at det forekommer jo svindel med Harvard-lommebøk også. Altså Ledger hadde et stort datainnbrott i fjor, tror jeg. Jeg tror det var sommeren 2020. Der kundedatabasen ble tappet. Ikke nøkler og slike ting, men kundedataen, de som har kjøpt Ledger lommebok. Og det er alvorlig nok fordi det var navn, adresse, e-post, og kort tid etterpå så begynte det å dukke opp såkalt phishing-angrep til utvalgte, altså til Ledger-kunder. Der e-posten utgav seg for å være fra Ledger, og de skrev at vi har hatt innbrott, og for å sikre private nøkkelen din, så må du gå inn her og gjøre ditt og datt. Så da synes jeg bare var forsøk på svindel. Dette foregikk utover hele høsten. Så begynte de også å faktisk sende nye i hermetegn, nye Ledger-lommebøker, altså denne her USB-lignende dingsen, til Ledger-kunder. Igjen med et brev for Ledger, forfalsket selvsagt, da de skrev at du må ikke bruke Ledger-lommebokeri, fordi vi har hatt innbrott til oss, og nå sender vi en ny lommebok til deg, så du må ta i bruk for å kunne få en trygg oppbevaring og bruke av bitcoin dine, eller kryptovalutaen din. De kan jo tenke deg hva som skjedde for deg som da beit på den. Det er ganske det er en ny vending når du da også sender ut nye hardware-lommebøker som da selvsagt var kompromitterte. Så hvis du hadde brukt det slike, så hadde du i hvert fall tapt kryptovalutaen din. Så det er mye å passe på i dette universet, og du er stort sett alene og ansvarlig for sikkerheten selv. Så ikke for deg som ikke liker risiko, ikke liker spenning, som jeg sier. Det finnes jo også papirbasert lommebøke, så er jo for så vidt en sånn enkel sak. Da skriver du ut den private nøkkelen på et stykke papir, og så må du da selvsagt gjemme den godt, ikke miste den. Det er jo sånn enkel metode, men det er spørsmålet om man er sånn sikker, sant? Fordi en papirlapp kan jo bli utsett for eksempel brann, andre ting, så jeg vil kanskje ikke anbefale allikevel, selv om det var sånn enkel ting, og den vil jo være en type kald lagring, den også, i og med at du vil oppbevare den nøkkelen utenfor nettet, opplagt. Helt til slutt litt om oppgaven til en bitcoin fullnode, altså en full klient, den som har lastet ned bitcoin core-programvaren. Den sjekker at alle konsensusreglene, alle reglene i bitcoin protokollen, om du vil, blir fulgt. Altså en validering av nye transaksjoner og nye blokker. For eksempel, ikke 12,5 nye bitcoin. Dette var forrige kull. Han sjekket at det bare blir gitt 6,25 nye bitcoin per blokk. At ingen transaksjoner i blokket har vært brukt før.
at signaturen stemmer, at den offentlige nøkkelen faktisk avledet av den private nøkkelen. Dataformatet korrekt. Det ingen avstemning. Dette skal vi gå nærmere inn på når vi kommer til dette her med splittelser i blockchain. Det ingen avstemning. Altså når det kommer en ny blokk fra en eller annen graver, så må jo nettverket godkjenne den. Det ingen avstemning der. Da ser vi nok av og til misforståelser om at mer enn 50% av nodene må godkjenne i blokk, men slik det jo ikke. Dette handler om hva slags versjon av programvaren kjører du, og vil programvaren i fullnoden din godta blokket, eller vil ikke godta blokket? Hvis du ikke godtaker en ny blokk, så betyr det rett og slett at da du på en annen grein enn andre. Da det en eller annen splittelse i nettverket. Enten en bevisst eller en umotivert, ubevisst splittelse. Lettverksnoder, altså mobilapper, mobillombøker, de vil følge flertallet av, altså de vil jo følge fullnoderen blindt, for de har ikke grunnlag nok til å avgjøre dette selv. Bitcoin-noder, de mottaker transaksjoner og sender de videre i systemet. Og de mottaker blokker fra gravere, sender de videre til andre noder i nettverket. Samtidig så gir de informasjon til lettvektsklienter, altså mobillommebøker. Så da sender forespørsler til fullnoder om visse transaksjoner. Og de serverer også nyere blokker til andre fullnoder som da har vært ute av systemet, enten stengt i maskiner eller på en eller annen måte ikke har fått med de siste blokkene i nettverket. Det en video av Andreas Antonopoulos, ganske interessant. Jeg vet ikke om jeg skal si at dette er... Jeg vil si at dette er tilleggsinformasjon hvis de er interessert, men det er da om penger som en ny innholdstype. Og han snakker også om bitcoin, så sikkert gjennom design, altså security by design, sammenlignet med kreditkort, så på en måte er usikkert ved design, måten det designer på. Interessant video som de kan vurdere å se på, men jeg sier ikke så mye mer om den. Helt til slutt, mulig jeg har sagt det før, men igjen oppfordrer om at de, hvis de har mulighet for det, laster ned fullstendig bitcoin-programvare, vurderer å kjøre en egen fullnode. Enten de har, hvis de har en datamaskin som står ledig, eller de ønsker å gå djupere inn i dette med å bygge en egen datamaskin. For eksempel med en Raspberry Pi eller lignende lettvekts datamaskin. Svært lærerikt. Det er det. Men du må jo rekne med at det har tjekket litt bondbredde, altså det blir en del kommunikasjon når denne er sett i drift. Så på en annen side, hvis de har en fast abonnement, bare et abonnement og betaler visst mye uansett, så vil ikke de, tror jeg, ikke merke det noe særlig. Det var dagens leksjon. Da møtes vi igjen fredag til en ny dobbeltime. Jeg tror vi skal se mer på de grunnleggende kryptografiske metoderne i bitcoin. Plus vi skal også se på, vi skal følge en bitcoin-transaksjon fra han startet og
til han kommer i mål, så å si, til han ender i blokk og blir godtikken og nettverket. Gå en nøye gjennom alle steg i den prosessen. Da sier jeg takk for i dag, og velmøtt til fredag.